Da står jeg med Static V Lux fra Klimit. Det et liggeunderlag med fokus på komfort. Det ikke isolert, så det et liggeunderlag du helst bør bruke i den varmere årstiden, og helst ikke under 5 varmegrader. Det veier kun 771 gram, måler 193 centimeter, og hele 8 centimeter tykt. Det har en bredde på 76 centimeter, hvilket selvfølgelig gir en super sovekomfort. Du kan ligge akkurat hvordan du vil. Så her et liggeunderlag du kan ta med deg på hytta, på camping og på telttur under de varmere periodene på året.